Nissen er ille ute. Nå blir han årets sensasjon. Liten og rød i frakken står han utfor bomstasjon. Bomvakta skriker ord mot han som byr han svært imot. Sånne som deg, din sniker, får en diger julebot. Nissefar må sette 4 julegaveting i pant før han får kjøre videre, glorød som en konfirmant, kjøre ut på motorveien i en voldsom fart, og skjener på den ene meien og treffer noe veldig hardt. Vogntogsjåføren, som han kolliderte med, han satt høyt oppe, men du verden så fort han kom ned. Nissefar er rød i nakken. Sleden står på tvers i veien. Fomle fortyrt etter førerkort for rein. Stemningen er litt ilter. Folk vil gjerne ha ham vekk. Sleden mangler skilter, og Rudolf har ikke vinterdekk. Nissefar er svett i valken når han blir innhentet av politi. Barna tar beve, sleden hans, ja, den tar falken, og Rudolf går til slakteri. Takk for meg.